Och välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. Jag är så dålig till det viset. Okej, klockan är 8:15. Vi häller på att laga frukost. Alla är slitna. Alla ser ut, fått utsläpp och hela packar. Alla har packat kofotarna, någon mätt lite för mycket. Och det är bara 20 kilo maxgränsa. Och då sliter alla lite på om de hade tänkt att handla där nere. Så ja. Wish us good luck. I'm awkward. And you know it. Då är vi snart klara för att resa. Ganska enkla kläder, chill kläder. René var sjalu klær. Men så har jeg med ekstra klær i håndbagasjen, så når vi kommer til varmetørken så kan jeg skifte der. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's. Okej, nu är vi framme med flygplatsen som dere ser. Då ska vi vänta på att faren ska parkera så kommer han. Og så skal vi sitte og spille kort og sjekke inn så snart som mulig, egentlig. Så vi snakkes. Det var klart. Den Starbucksen, det var jo stengt. Alle her på flyplassen er egentlig ganske sånn frekke. For de sier ingenting, de bare står og ser på dem. Helt til du har bestemt dem for hva du vil ha, så går du bort og snakker med dem. Altså bare, ja, de har stengt. Ok, nå er vi på vei til å levere inn på koffertene, sånn at vi slipper å dra på dem.
Og så er det bare 2 timer til flyet går. Så ja, det blir koselig. Ja, da. Melissa, pass deg. Nå får du ut så mye, da. Ja, det er det snakket, jeg. Masse folk. Ok, da har vi levert inn koffertene. Nå er vi på vei til å gå inn. Kålen skal kastes der. Så nå skal vi inn. Du legger den bare oppå. Sånn. Det gikk utrolig kjapt. Vi ble liksom skjønta igjennom. Ingenting av tingene mine ble stoppet. Jeg peip ikke. Du er fornøyd. Ingen peip. Uçağımızda 8 adet acil çıkış bulunmaktadır. Bu da... Kabin basıncının düşmesi durumunda başınızın üzerindeki panelden otomatik olarak oksijen maskeleri düşecektir. Oksijen akışını başlatmak için maskeyi sertçe kendinize doğru çekin. Yan bantlardan çekerek ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde yüzünüze yerleştirin. Normal nefes al... To get away from your parents and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out on a terrace. I don't know if it's fair, but I thought, how could I let you fall by yourself? Well, I'm wasted with someone else. If we go down, then if we go down together. Nå er vi. Kom til flyplassen. Altså, vi har landet. Det er iskaldt. Nei, hallo, vlogger. Jeg går jo med bukser. Bukser. Synes du det er kleint? Ja. Vi er fremme, nå skal vi hente koffertene våre. Sjekk alle folk på. Ja, ok, det er en del folk. Og der står våres gjeng. Og så har vi kjøpt inn litt alkohol, fordi... Litt? Ja, men Lisa er denne veien. Hun pekte denne, han pekte denne veien. Ja, ingen av oss. I'm lost. Ja, vi er der. Nei, du har nesten tatt alle koffertene! Ja, den siste kommer det.
puller du? Får du så fort? Jag ska filma sånt kult. Skjønner. Sånn er sånn. Ok, det var ikke kult når du ikke kom opp på der. Ok, det var ikke så kult. Kom i hvert fall. Let's show them we are better. Let's show them we are better. We're staying in Paris. Holy, er det morgen? Cola. Var det sånn at... Altså, det var så dårlig kvalitet. Men nå må vi vite leiligheten. Oi! Første de tuter, da! Nå begynner det å bli lys. Nå kommer solen opp, Helene. Jeg ser det! Hello! Hva er det feit på film? Kunne ikke ta videoen. Nei, merket er stengt. Det merket er stengt. Alt der er stengt, ja. Så var det feil. Ja. Oi, se, de har lagt ned hele tiden. Har dere lagt ned det nå? Oi. Mosken! Det var jo kaldt! Det er jo kaldt! Så husk at jeg tok med 6 soler på skinnpenna. Ja, ikke gjør sånn som sist gang. Når han knuste der oppe. Ja. La oss opp og putte. Ja, eller han går inn over. Oi, helsikker da! Se med ørene. Ja. Er det gift? De heter på gift.
Rufus, let me know.